Hei, det Lysglimt. Det mandag 23. august. Alliansen og Lysglimt, vi strupes nå på alle plattformer. Vi sier sannheten, og det tåler ikke maktapparatet. Det tåler ikke de sosiale mediene. Så nå blir det sånn at jeg må lage videoer som legges ut med oppdateringer og ting på andre plattformer enn de store. Sånn at jeg lager nå en video som legges ut på BitChute, og der BitChute, den der, med link nedenfor og en del andre kanaler. Den BitChute-kontoen, den det ikke så farlig med, den kan vi miste om vi ender opp med det. Men Facebook, YouTube, disse Instagram, de trenger vi ut valgkampen nå, så vi gjør sånn at vi lager det mest sandrulige materialet. Det legger vi ut på de andre kanalene, og så lager vi en video hvor vi forteller at, og det gjør jeg her nå, at jeg snakker om i den andre videoen, den store saken nå, det er det de driver med, og at de spesielt setter i gang dette med å gjøre dette mot barna våre. Det må vi stoppe. Det skal vi stoppe. Koste hva det koste vil. Det skal stoppes. Det skal ikke skje. Alle de tingene jeg har snakket om i valgkampen i flere år. Stoppe masseinnvandringen. Stoppe globalismen. Norge ut av EØS. Alt det gjelder fremdeles, men akkurat nå, på veldig kort sikt, så er det viktigste å stoppe den der. Og beskytte barna våre. Så se den videoen nedenfor. Klikk linken der. Og spre den videoen. Spre den linken. Det går veldig bra for alliansen nå. Denne saken er vi uten tvil mest tydelige på. Vi er imot hele. Og det rekker ikke å bare si at det skal være frivillig. Du må jobbe imot det, og det er det bare alliansen som gjør i Norge, blant partiene. Aktivt jobber imot det, og alle alliansens førstekandidater sier at de skal ikke ha den selv. Og i Arendalsuka, som var nå akkurat forrige uke, så var vi veldig tydelige. Vi var ute i gatene, vi snakket med folk hver dag. Og markerte veldig tydelig, og det eneste som gjør det, og den eneste som ikke får lov til å delta på Arendalsuka. Så spre denne videoen. Klikk linken, se den andre videoen, og del den videoen. Del begge videoene. Norge først.